ærlig som det kommer ut, da. Og jeg og Mali havnet på lag med Adri, skjønte jeg. Er det en Adri som lager sånne YouTube-videoer? Ja, han som lager videoer på laget med meg, ja. Kutt ut, for jeg bannet deg på hjemmen din! Nå gidder jeg ikke mer tull fra deg!